På tide med litt bedre plass og ditt eget trivelige rekkehus. Da har vi nå en kjempefin mulighet i Myra, nærmere bestemt i Skytteveien 21B. Her selges det nå et velholdt rekkehus med garasje, veranda med utsikt, terrasse og en trivelig hage. Boligen er på to plan og inneholder en stor lys stue med flott peis, utgang til veranda og god plass til møbelgrupper. Det er åpen løsning mot den trivelige spisestuen og eikekjøkkenet. Her finner vi flis over benken, medfølgende integrert komfyr samt god skap og benkeplass. Badet er flott og flislagt med varmekabler i gulvet. Det ble renovert i 2005 og har dusjsone, pen innredning og separat WC-rom. Boligen har totalt tre soverom, og et av de har egen utgang til terrassen og hagen. Det er også et praktisk vaskerom med utslagsvask og lagringsplass, samt en romslig og fin hall. Nyt livet på den trivelige terrassen ved den koselige og fint opparbeidede hagen. Her bor man praktisk og fint med garasje, utebod og nærhet til skole, barnehage, butikk og flotte turområder. Vil du ha visning eller mer informasjon om eiendommen? Ta kontakt med Espen Bugge Larsen på 981 65000 eller espen@viseiendom.no.